Overlegen har hatt mistanke om dette lenge. Nå er det bekreftet i flere større forskningsartikler. Hvis jeg blir smittet av koronavirus, så er det større sannsynlighet for at jeg som pakistaner havner på sykehuset eller på intensivavdeling, enn du som etisk nordmann havner på sykehuset. Britisk forskning viser at dette gjelder særlig for folk fra Pakistan, India og Bangladesh. Disse Gruppene kan ha et gen som gjør dem mer utsatt for å bli alvorlig syk og dø av covid-19 enn etniske nordmenn og andre europeere. Det, det er ikke noe tolkningsrom engang. Så, så harde fakta kan man si at de genene er. For det er enten så har du det genet, eller så har du det ikke. I morges var kulturminister Abid Raja gjest i programmet Helgemorgen. Han hadde med seg ferske tall fra Folkehelseinstituttet som viste stor forskjell på pakistanere og nordmenn. For covid-smittede pakistanere har 24 ganger høyere innleggelsesrate på sykehus enn smittede etniske nordmenn. Nå kommer han med denne oppfordringen. Det kan hende at helsemyndighetene bør bør vurdere hvorvidt grupper i bør prioriteres i prioriteres vaksinekøen fordi de rett og slett har altså Hele 2400 høyere innleggelsesrate. Og dermed også høyere dødsrate. Det er en debatt som helsemyndighetene må ta, og komme med råd til, til politikere om helsemyndighetene mener hvorvidt innvandrerne bør prioriteres i vaksinekøen. Overlegen gir kulturministeren full støtte. Ja, Det er vanskelig prioritet, men det må til hvis man skal få ned smitten. Alle blir vaksinert etter hvert, vaksine, men vi har laget en prioriteringsliste ut fra hvem som blir alvorlig syke av korona. og det, I den kategorien kommer også pakistanere.